da flatet som er rett over brua. Ja, her ser du da trappa. Det er siste stykke opp, og ja, vi må måtte oss å gå opp her nå. En gang er ute en tempel. En tempel i fjellet. We do not say oh my god, we said oh my Buddha instead. Thank Buddha for the good weather. Det er mer svenere som disse. Det er gul og sykt. Og så er ticketen din. It's a buzz. Google iPad. Look at this. Send opp luftig. Dette er Guds fine skapeverk som er laget med. Jeg vet egentlig ikke helt hva jeg gjør, bare for å gå en tur, ikke?
Se på oversiden av fossen, hvis jeg forstår riktig, så følg med for svaret. Bye bye.